Vet du hva, jeg savner å stå i den min, jeg får så mye mer energi. Fuck det her da. Men det her var jo lenge siden. Hello everybody, welcome back to a new video. Hello! I dag så skal jeg svare på spørsmål. Fordi jeg er en original YouTuber. Jeg spilte inn den her for en uke siden, og satt og redigerte den og ble ikke fornøyd, så derfor tenker jeg at vi prøver på ny. Jeg har hatt fire ganske teite dager nå, så jeg tenkte sånn, hva? Nå reiser jeg meg opp, og så tar jeg tak i livet mitt, og så begynner jeg å filme, fordi at med en gang jeg begynner å filme, så blir det så jævlig bra, og jeg bare... Nei, det er jo akkurat det det ikke blir, men for meg, fordi det er så deilig å bare reise seg opp og bare gjøre det man liker, selv om ikke motivasjonen er der, så hjelper det faen ikke at jeg ligger i senga og gneller, liksom. Jeg må jo ta, faen altså, jeg må ta tak i livet mitt, og det er det jeg skal gjøre nå. Derfor så slår jeg til med en Q&A. Jeg følger en fyr på Instagram som heter Stian Haugen, eller et eller annet sånt, som egentlig er en slags treningsmotivator. Motivator. Han motiverer folk til å begynne å trene. Åh, dere må bare gå inn og sjekke det ut. Men han er sånn her, når noen skriver sånn, hva skal jeg gjøre for noe? Jeg har ikke motivasjon til å trene. Allerede der har du et feil utgangspunkt. Du må bare, du trenger ikke være motivert. Du må bare reise deg opp og gjøre det. Bare ta tak i det fucking livet ditt. Ikke tenk på bare gjør det. Det er det jeg gjør nå, så let's go! Her er en som spør hva jeg hadde gjort om mine sosiale medier ble blokkert og lagt ned. Det jeg hadde gjort var at jeg hadde laget en ny. Men ok, hvis jeg hadde gått ut fra IP, så hadde jeg kjøpt meg en ditt internett. Ligger IP'en i internettet eller i adressen? Sett på Netflix. Tenk om jeg hadde sett og sett på Netflix hele tiden, det hadde... Oi. Hvordan håndterer slash trosser du angst? Jeg håndterer slash trosser det på veldig forskjellige måter. Kommer helt an på dagen. Nå i det siste, for eksempel, så har jeg kun ligget hjemme i senga. Jeg har bedt folk om å kjøpe med seg ting som jeg har trengt fra butikken hjem til meg. Casino. Jeg har aldri bestilt så mye hjemlevert mat som det jeg har, fordi at jeg ikke vil gå ut og kjøpe mat. Nå så lå jeg i senga i stad, og jeg måtte ha snus, og jeg tenkte, hva faen skal jeg gjøre? En igjen, jeg klarer ikke vente til morgenen, liksom. Så jeg bare, vet du hva? Fuck it! Litt sånn der fuck it-følelsen, og så bare kledde jeg på meg, så klarte jeg det. Men altså, jeg trosser ingenting, gjør det kun hvis jeg er nødt til det. På en måte. Jeg har også begynt å få en del angst når jeg drar på byen, og der har vi et problem, fordi at hver gang jeg har drukket, så har det aldri skjedd noe, og det har på en måte vært min farlige runaway, holdt jeg på å si, alkohol. Og det er utrolig farlig at jeg sier det her nå, egentlig, men jeg oppfordrer virkelig ingen til å drikke alkohol for å få bort angst, fordi nå har det gått til et stadie hvor jeg har dratt det med meg inn i alkoholverden også, og det suger. Det kan ha noen ting i fred. Og det jeg gjør da, er at jeg som regel er på byen med Markus, og da drar jeg med han ut, og så sitter jeg der. Og så sitter han der og sånn. Og jeg bare... Enkelte tilfeller så er det sånn, ikke faen, denne her skal bestemme meg! Mens i andre tilfeller så er det sånn... Kan jeg få den... snusen der? Så liksom det er mellomting. Her er den som lurer på hva min verste frykt er, og min verste frykt er at enten jeg eller min mor skal dø. Veldig rar, eller det er jo ikke en rar frykt, men det er jo ikke, altså alle frykter jo det. Men det er jo ingenting folk går, det er enten sånn at jeg skal bli påkjørt, eller at jeg skal bli drept, eller... Nei, jeg er bare generelt redd for døden, altså jeg har påtrengt meg, og det vil si en slags dødsangst, som jeg heldigvis skal ta på med psykologen min om, fordi at det... Skjønner ikke helt hva det der greiene er for noe. Jeg ligger konstant og kjenner om hjertet mitt slår riktig, og det er kjempeslitsomt. Jeg tror jeg er syk, dødssyk hele tiden. Hvis jeg skulle hatt en superkraft, hvilken hadde det vært? Ilutu? Hvis jeg skulle hatt en superkraft, jeg føler alle sier at de ville vært sånn mindreaders, men jeg tenker at det hadde jeg aldri turt å være. Fordi tenk om du møter på en dritkjekk fyr, og så står han egentlig bare og ser på deg og tenker, ew, og du bare sånn, ok, kanskje det hadde vært bedre om han hadde visst det da, for da hadde du sluttet å drite deg ut, og kunne bare sagt ha det godt. Jeg tenker, nei, jeg vil ikke vite hva folk tenker og mener om meg. Så jeg ble flydd. Åh, tenk. Fly on the wings of love. Liker du noen? I lu! Nei, lu! Jeg liker ikke noen at the moment, eller jeg er litt sånn der jeg kanskje litt grann. Nei, ikke liker, men jeg er kanskje litt sånn... Kanskje jeg er litt sånn... Nei, jeg vet... Jeg ble veldig, veldig 13 år når det kommer til gutter. Men jeg er ikke betatt. Eller forelsket, eller jeg har ikke et crush, liksom. Kanskje sånn... Ja, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare. Jeg vil ikke bruke ord, fordi at... Veldig redd for enkelte som skal se denne videoen, så... Let's jump to the next
noen! Har du gått på en sport før? Elsker kanalen din, det tenker jeg. Jeg har faktisk gått på sykt mange sporter. Jeg var et utrolig aktivt barn, jeg vet ikke hva som skjedde. Men jeg har gått på turen i 8 år. Jeg var dritflink, det har jeg lov å si. Fy faen hvor flink jeg var. Jeg fikk til og med spørsmål om jeg ville bli turnlærer for de som er barn da. Noe jeg ikke turte. Jeg har gått på fotball, håndball, tennis, badminton, squash, dansing, svømming, teater, sånn der friidrett. Kor? Er det en sport? Nei. Hobbyaktivitet. Ski har jeg gått på fordi det suger. Jeg var ganske aktiv. Nå så bare ser jeg aktiv ut. But I follow you. Hvorfor er håret ditt så bustete? I love YouTube. Ja, I love YouTube as well. Hvorfor håret mitt er bustete er et enkelt svar. I never brush it. Jo da. Før jeg skal dusje, så børste jeg det. Grunnen til at jeg ikke gjør det, jeg vet ikke om jeg har sagt det, men altså grunnen til at jeg ikke gjør det, for det første så liker jeg looken. Jeg liker litt den der shabby looken. Jeg er ikke noe glad, altså, meg med rett hår sånn her. Nei. Og så er det at jeg har så jævlig smalt huvud, så jeg føler at det kompenserer litt ved at jeg har litt sånn hår, for da ser jeg litt mer sånn proporsjonal ut, skjønner du mener? Men det er mest fordi at jeg liker den der, liker den litt sånn. Har du faktisk en baby i magen, eller er det bare kødd? Det denne personen refererer til er en nyttårsbilde jeg la ut med Isabel. Og når du er venn med en blogger, så tar de masse bilder. Og når du tar masse bilder, så blir masse av de bildene veldig dårlige. Blant annet at det så ut som jeg var gravid. Og så sto hun med hånda si på magen min, fordi at liksom, bare sånn casual liksom. Og så ser jeg sånn, herregud, det ser jo ut som jeg er gravid. Det ser ut som vi er mødre liksom, at vi venter et barn. Så tenkte jeg, hvorfor ikke legge det ut? Jeg la ut et sånn type bilde for 1,5 år siden, 2 år siden, sammen med Ole Johannes også, som homofil, for dere som ikke vet det. Og sa det samme, og dere trodde at vi var gravide, så ja, dere er veldig hyggelig å lure, og det er veldig gøy da. Men nei, jeg har ikke baby i magen. Er du god til å lære dine egne feil? Nei. Måten jeg håndterer sånne ting på, er at jeg gjør en feil, og så gjør jeg ikke akkurat den feilen, men jeg kan gjøre andre feil. Jeg setter meg ikke ned og tenker, hvorfor var det dumt? Dette skjedde da? Hvorfor er dette dumt? Drodle, drodle. Da prøver jeg bare andre ting rundt, helt til det er bare det riktige igjen. Altså jo, jeg har lært av én feil. Jeg var så jævlig drittsekk mot bestevenninna mi, Gunn. Jeg lå med han som hun hadde et crush på. Fy faen, åh, hun var så sint på meg. Åh, jeg skjønner det så jævlig godt. Fy faen, det angrer jeg så sykt på. Heldigvis så tilgav hun meg etter hvert. Og jeg har sagt unnskyld for det greiene ettertid. Vet du, jeg brukte det som unnskyldning. Han var en barndomsvenn. Åh, ja! Ja, men da så, ja. Du er veldig kul med rosa hår, men hvorfor farget du til rosa? Det har jeg forklart i fisevloggen min. Ser du ikke på videoene mine? Grunnen til at jeg farget det rosa er fordi at jeg egentlig skal ha det rødt. Men hun feilet. Neida, hun gjorde ikke det. Jeg farget det rosa fordi at jeg ble kødde litt med håret mitt før jeg farget det rødt. Fordi at når man farger det rødt, så blir det sånn... Da sitter det fast, og det tar dere så lang tid jeg brukte på å få det fra rødt til grått. Det tok et år nesten. Hvorfor valgte du å dele så mye personlig info på YouTube som man vanligvis ikke ville delt? Det også er et spørsmål jeg får ganske ofte, sånn, hvorfor deler du så jævlig mye personlig? Altså, jeg deler til og med siste gang jeg lå med noen. Det har jeg ikke delt på denne kanalen, har jeg det? Nei. Det har jeg delt i Isabel sin mukbang, hvis det er noen som lurer på det. Jeg tror at grunnen til at jeg er så åpen, egentlig, og ikke har noe problem med det, er fordi at jeg har helt siden jeg har vært veldig liten, vært innblandet i barnevernet, og jeg har alltid hatt masse forskjellige typer kontaktpersoner. Jeg hadde flere psykologer for mange år siden. Og jeg er så vant til å snakke med mange forskjellige typer mennesker. Jeg vet det er mange YouTuber som sier at jeg føler meg så trygg her på rommet mitt. Og det er liksom, det er ikke noe som skremmer meg. Det er bare tall det man ser her på en måte. Men jeg kan også snakke med dere om det her når jeg møter dere. Og det er så utrolig mange som sier det. Speak already! Det er flere av dere som kommer bort til meg på Meetups for eksempel og forteller meg en historie eller at dere sliter med noe psykisk. Altså, er du klar over hvor kult det er, eller? Ikke bare for meg, men for at du tør å fronte en person du aldri har møtt. Og det er sånn, dang it, at barn nå er så tøffe. Det synes jeg er dritkult, og det gir meg så utrolig mer motivasjon til å bare fortsette med det, fordi jeg vet at det blir så godt tatt imot. Jeg er veldig åpen av meg, av natur, og... Jeg ser ikke noe skade i å gjøre det. Derfor gjør jeg det. Yeah! Hva er din plan for YouTube-kanalen i 2019? Og mange spør om det, om jeg har noen plan. Og alle har en plan. Alle skal starte med noe nytt. Og alt er så mye spennende som skjer i 2019. Jeg er her. En ting som jeg har lært meg er at jeg må slutte å sette så mye mål og goals og ting, fordi jeg klarer aldri å oppnå det, og da blir jeg bare lei meg. Sånn at jeg er nødt til å bare gjøre YouTube i mitt eget tempo, og bare gå ut og
filme plutselig dritkule videoer når jeg føler for det. Det å sitte og planlegge, for jeg vet ikke hvordan humøret mitt er i morgen. Jeg vet ikke hvordan energien min er på lørdag. Jeg vet ikke, og det er derfor jeg ikke tør å sette meg noen planer. Men det skjer faktisk en ganske stor greie, bortsett fra influenserne, i mitt liv snart, som jeg kommer til å fortelle dere om, men som jeg ikke gjør helt enda. Jeg håper at etter den forandringen, at jeg får mer motivasjon, og at jeg klarer å se på YouTube litt mer morsomt enn hva jeg gjør akkurat nå. Det er ikke det at jeg ser YouTube på sånn noe dritt, men det er bare det at jeg vet ikke, det er et eller annet som skjer, altså. Det har jeg sagt noen ganger, men ja, da vet dere at det foregår mye greier oppi her, liksom. Favoritt gutte-youtuber. Hvis du mener Norge, så må jeg si Multiguru. Han har akkurat min type humor, og jeg ler masse av Multiguru sine videoer. Glad deg, Martin. Ellers så er jeg også veldig glad i David Dobrik. Han er jo... Hvor høy er du? Jeg er, ifølge passet mitt, 1,69. Men jeg tror jeg er 1,70. Hva er favoritt-tv-serien din akkurat nå? Og hvorfor? Jeg har alltid vært sånn at jeg har sett på kun én tv-serie, for at jeg ikke klarer å... For at jeg blander historier, og det er veldig merkelig. Men at this moment, så tror jeg det må være Once Upon a Time, og det er... Basically en tv-serie om masse forskjellige sånn Disney-figurer, og det er liksom sånn Ariel og Snøhvit, og så møtes og kommer fra forskjellige verdener, og det er så gøy, og jeg bare drømmer meg bort, og så... Ellers så har jeg kommet inn i en slags sånn Friends-greie nå, hvor jeg bare sitter og ser Friends dag ut og dag inn. Jeg tror jeg har sett 2 sesonger nå på 5 dager eller noe. Ellers har jeg også blitt skikkelig fan av Oljefondet. Det er jævlig bra, og jeg elsker den fingeren, hva den egentlig heter. Check it out. Hva synes du om hate på Jodel og så videre? Hva skal man synes da? Blir det gjort noe med uansett? Nei. Det jeg synes da, er at jeg synes mye synsing her. Jeg synes det er teit at man ikke, ja... Altså, når jeg hadde Jodel, så fikk jeg masse dritt slengt etter meg, og mennesker som påstod at de kjente vennene mine, og visste at jeg var så slem, og de bare visste hvordan hun behandlet vennene sine og sånn, og så var det sånn. Og så fikk jeg aldri noe av den tilbakemeldingen på hverken Facebook eller Instagram eller noen sånt, og da tenker jeg sånn, da er det ikke så viktig. Hvis personen selv ikke tør å vise seg med navn og bilde, så tar jeg det ikke personlig, fordi da er det bare mennesker som er der for å få enig, tommel opp, og så booster det de, ikke sant? Yes, jeg fikk tommler opp og støtte på en anonym Jodel, og det er ingen som vet hvem jeg er. Altså, hvis det er det som er the goals, så er det vel det da. Jeg har i hvert fall andre målsetninger og verdier i livet, men altså, jeg tenker sånn, la din holde på da. Altså, hva skal man gjøre? Hva inspirerer deg? Meg selv, kan jeg si det? Og mitt humør, og mine tanker, og ADHD-en min. På grunn av ADHD-en så hadde jeg aldri kunnet tenke ut de crazy ideene jeg tenker, som Q&A. Veldig bra jobba! Takk! Men ja, jeg tror ADHD-en min, altså, hvis jeg bare lar tankene fly, så ender de i Kina, liksom rundt månen og til Spania, over Tyskland og hit, liksom. It's no ending. Yep, folkens, det var alle spørsmålene. Thank you for sending them in. Jeg håper virkelig at dere likte videoen, og jeg håper at jeg fikk frem den energien som jeg føler inni meg akkurat nå. Jeg digger dere, og jeg synes dere er superkule, og takk for at dere er så tålmodige med meg. Jeg vil bare si nå som jeg har dere her, og det er på å si at videoen om Markus, Murdrox, kommer ikke før på mandag, under dyna med han, kommer ikke før på mandag, fordi at han suger til å redigere og disponere tid. Den skulle jo egentlig kommet i dag, torsdag, men det skjedde ikke, så slå han når dere ser han på gata. Nei, ikke gjør det. Jeg håper dere likte videoen, hvis dere husker inn en tommel opp, og så subscribe på kanalen min, please, og trykk på bjella nede i høyre hjørne, tror jeg. Et eller annet sted her, i hvert fall. Og så håper jeg at vi ses i neste video. Hei, Ronan!